Hei, Simon sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg med meg her i dag. Jeg tenkte at jeg skulle ta dere med på noe jeg absolutt ikke kan. Det er å legge vipper. Jeg klarer ikke sånne vipper i det hele tatt, så jeg veldig spent på det her, hvordan det kommer til å gå. Og jeg bruker da, eller jeg skal prøve meg på Ardell sine E05. Så jeg har prøvd meg på de her før, derfor så har jeg da allerede målt på øyet at de er passe, så da så gjør jeg ikke det en til nå. Åh, herregud, hvordan gjør jeg det her da? Det kommer mye. Lime går fra hvitt til sånn grønn. Se på det her da. Altså, æsj! Altså, æsj! Jeg vet ikke hva jeg driver med. Er det lime her som er gammelt, eller? Så har jeg skjønt at du skal liksom la det tørke litt mens du driver og bøyer og tøyer på det, men... Så hvor lenge skal jeg vente sånn cirka? Jeg prøver noe. Her er jo pent. Og så er det liksom meningen at det skal være sånn. Pretty. Jeg får det ikke til! Du bare prøver sånn her da, går det? Hvordan er det her liksom funker? Hvis du bare tar sånn her Asian eye, sånn som det her. Au! Au! Nå er den støkt her. Altså, seriøst. Oh my god. Jeg skjønner meg ikke på de som gjør det her hver eneste dag. Da mistet jeg hele vi på. Sikkert du limer sånn helt tørt. Det er jo stikk igjen det da. Den fikk jeg da liksom nesten til, og så satte limen seg fast på denne her. Og så mistet den taket. Herregud, det er jo superstor. Au! Hvorfor gjør vi kvinner det her mot oss? Vet du hva, jeg gir opp. Jeg gir opp, det her gidder jeg ikke. Du gjør vondt. Du gjør skikkelig vondt. Det her. Det her gidder jeg ikke, ass. De her derimot. De... får jeg til, for de kan jeg liksom bare kjupt. Og så det er kjempeenkelt, og så det er super ekkelt noe med sånn der limklump på øyet tillegg. Når jeg var sånn 18 år, så klarte jeg det. Men jeg har glemt hvordan jeg gjør det. Jeg gir opp. Dette er ikke noe for meg. Så jeg prøver igjen senere med de her. Og så ser vi hvordan det blir. Men da vil jeg jo si at du takker for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!